å forstå. Hva det med sauna, Sirpa? Hvorfor sauna så finnes? Ja, altså sauna jeg kan huske fra min barndom. Så vi hadde jo sauna. Så tok vi den på onsdagen og lørdagen. Det var 2 dager i uka. Men nå tar de jo sauna, de har jo i de minste leilighetene, ikke sant, i alle blokkene, og så må jo ha sauna. Så det noe med den her renselsen og avslapping, og så få liksom ut alt gørr.